Hei, jeg heter Sindre og jobber på Bil i Nord, og i dag skal vi snakke om elbil. I slutten av denne videoen skal jeg gi deg mitt beste tips for å unngå rekkeviddeangst. Ja, Ida, du er jo bilselger her på Bil i Nord. Ja. Hva er folk opptatt av når de skal velge seg elbil? Jeg opplever at kundene er opptatt av blant annet det her med rekkevidde. Mm. Og kanskje den totaløkonomien med det her med drivstoff, hva det koster å kjøre per mil. Nå nærmer det seg vinter, og stadig flere lurer på hvordan man får mest ut av elbilen. Om du har en elbil med varmepumpe, så fungerer den som en rekkeviddeforlenger. Den varmer også opp batteriet før eventuell hurtiglading. Det er mange ting man kan gjøre for å spare strøm på elbilen. Du kan skru ned varmeapparatet, du kan slå av rattvarme, setevarme, musikk, alt som bruker energi. Hva er ditt beste rekkeviddetips? Ja, det må være uten tvil det å formvarme bilen som står på lading. For da kommer du opp til en lunken kupé, og du uten å tappe batteriet. For han tar det fra strømmen. Det er jo deilig å ha varm bil på morgenen. Uten tvil. Vinter er kaldt nok i utgangspunktet. Ja. Yes. Det er kaldt uansett. Burde man bruke ekomodus på de her hvis de har det? Absolutt. Hvis bilen har det, så vil jeg anbefale det. Hvis det hjelper deg med kjørestilen din. Altså, det vil si at han tuner ned på en måte. Men det er ikke like artig. Nei, det blir ikke like artig, men skal du komme lengst mulig, så har det en stor fordel. Det er jo kjedelig. Ja, det blir jo ikke like gøy. Et av de største tipsene for å spare på rekkevidden er jo å kjøre rolig. Mange med harde akselerasjoner og brå oppbremsinger kan spise batteriet. Selv om det kan være gøy. Om du skal ha takboks på elbilen din, så er det viktig å huske på å ta en lavtbyggende med god aerodynamikk. Og ikke minst er det viktig å ta den av i perioder du ikke trenger den. For det kan påvirke rekkevidden veldig mye. Om du ikke trenger å ha med deg alt du har liggende i bilen, tøm bilen før du tar deg en lang tur. Det kan hjelpe på rekkevidden. Er det viktig med veldig store og kule felger på denne? Ja, hvis du vil at bilen skal se veldig pen ut, så er det jo en fin måte å smykke den på. Men det kanskje ikke alle tenker på, at du får gjerne bredere dekk, du får høyere rullemotstand, og da vil det også direkte kunne påvirke hvor langt kan du kjøre med denne bilen. Men det er jo veldig tøft. Det er jo knalltøft. Det kan det være meget pent. I starten av denne videoen sa jeg at du skulle få mitt beste tips for lengre rekkevidde på din elbil. Mitt beste tips er å legge inn reiserute og ladestopp på navigasjon før du starter turen. Da starter bilen forvarming av batteriet før du stopper å lade, sånn at du får best mulig ladeeffekt. Ja, det er jo suksess, skal du si.